Restene etter enorme omveltninger og eksplosjoner omgir byen som en svøpe, og livet vårt knyttes sammen med landoverflaten. Den beveger seg, nesten umerkelig, som en sovende kropp. Den geologiske historien flettes inn i vår egen historie, i byens historie. Det er vakkert, Henrik. Jeg har skrevet det. Jeg tror det. Du har skrevet i den boka her, under asfalten. Ja, det var fint sitat. En, en veldig fin bok som tar for seg, ja, nettopp det. Hvordan landskapet beveger seg, hvordan det flettes inn i vår historie. Og hvordan var det du kom på å skrive den boka? Altså, jeg er jo geolog da, og Oslo-geolog på en måte, og jobber jo her på Blindern. Og så har jeg en sånn forhistorie med et hovedfagstudium da, nord i Nordmarka, som ligger nå ganske mange år tilbake. Og så har jeg hatt noen forskningsprosjekter de siste årene, så det sammen med at jeg liker å skrive populærvitenskap, så tenkte jeg at jeg kanskje har tiden inne for å skrive en populærvitenskapelig bok om Oslo. Selv om det er jo litt, jeg synes det er egentlig, selve tanken er litt skremmende også. Fordi det Oslofeltet, Osloområdets geologi, er det veldig mange som har et sånn nært forhold til. Så vi kjenner jo mange professorer. Mange har nært forhold til Oslofeltet. Noen professorer har et veldig nært forhold. Jeg er også geolog da, så bare så dere vet det. Så jeg har også et nært forhold til Oslofeltet. Men ja. Ikke sant? Så det er de store professorene, ikke sant, som har holdt på her lenge og kan så veldig, veldig mye. Og så kommer jeg, altså kan ikke like mye, og så skal jeg skrive bok om dette. Men jeg liker å skrive populærvitenskap. Jeg har en viss oversikt over feltet siden jeg har holdt på med geologi nå, ja, siden 1990 omtrent. Så jeg har noen år på bakken her også da. Så tenkte jeg egentlig på da, at det er jo ikke noe populærvitenskapelig bok i tradisjonell forstand tilgjengelig. Så at det finnes noen sånne guidebøker. De første kom vel ut på 40-50-tallet, og så kom det noen ut på 70-tallet og 90-tallet, men det er veldig sånn, lagt opp til masse detaljer og masse lokaliteter. Og er kanskje ikke så godt egnet da, til å lese som en bok fra CD-en og utover, mer et sånt oppslagsverk. Så jeg vil skrive en populærvitenskapelig bok om noe som geologene i Oslo i hvert fall liker å kalle som verdens mest geologisk diverse hovedstad, altså hovedstaden i verden med størst geologisk mangfold. Og der fortjener en populærvitenskapelig bok. Så tenk på det, folkens, når det er rundt på tur. Du skriver jo at det er 2 milliarder år her. Vi må begynne litt langt tilbake i tid, da. Og da tenker jeg at da er vi inne i det som... Jeg tror folk får litt angst når de hører prekambrium. Det er sånn geografitimen, sånn prekambrium er noe sånn ganske kjedelige greier. Men det er det ikke, Henrik. Ja, det er morsomt at du sier det, Reidar, fordi... Altså, av en eller annen grunn så er det mange som knytter geologi til litt sånn gråstein, og at det er litt kjedelig. Men det er jo veldig spennende. Og dere må bare tro på meg når jeg sier det, at det er veldig spennende. Ta den gråeste av alle bergarter, ikke sant? Og det er jo gneisene rundt Oslo. Vi finner det på hele østkanten, vi finner det på Nesodden. Og det er jo det er der de eldste bergartene finnes. Og da snakker vi sånn 1-1,7 milliarder år. Og noen av de eldste mineralkorna, som da undertitlene i boka speiler på, er da litt mer enn 2 milliarder år gamle fra Nesodden. Men historien til de bergartene, selv om de er veldig grå i dag, så har det en vanvittig historie. For de ble til i dypet av fjellkjeder, som en gang var da i Oslo-området, men som da senere ble slitt bort. Også store fjellkjeder, sikkert med snø på de høyeste toppene, med daler, veldig goldt på land, ikke sant? Ingenting levde jo på land på den tiden her. Så det er sånn en sånn ren fjellverden, og det kan vi altså da gå på selve resten av, ikke sant, på Ekeberg eller på Nesodden, som jo i og for seg er ganske, ganske trolig. Så det eneste vitnene vi på en måte har fra den tiden. Og så er det jo noe med tidsperspektivet her, når du snakker om 2000 millioner år. Det er jo enorme tidsrom. Det er jo vanskelig å begripe dette her for folk flest. Kan du si noe om... Altså, 1 million år er jo 1000 år, ja. Altså, det er de store perspektivene som vi geologer holder på med, ikke sant? Jorden ble dannet for solsystemet da, for 4,567 milliarder år siden. 4,567, ja. 4,567 milliarder år. 4,567 milliarder år. Ja.
Og så har vi da den eldste delen bevart da, som, ikke sant, som bikker 2 milliarder år. Og det er ikke mulig å forstå det egentlig på en fornuftig måte. Men ikke sant, det som vi geologer holder på med er at vi lærer oss et system for å tolke den type bergarter inn i sekvenser, og vi ikke sant, tenker lagdeling, vi tenker hva slags historie vi kan få ut av det. Så vi lærer oss inn i et tolkningsverktøy, en tolkningsramme, som veldig få kanskje andre har et forhold til da. Men det med tid, du har et eksempel et sted at du strekker ut hånda, og så er, hvor er det Perkambrium begynner da? Ja, ikke sant? Det er den klassiske måten å prøve å tenke på tid. Er det Perkambrium er derfra til ditt? Ja, da, ikke sant? Hvis hele armen da er, ikke sant? Da må den være 4,5 milliarder år, og så 4,5 herfra. Kan du dele den i to da, så ja. Ender du på 2,2 cirka. Ja, så det er her da. Og så er det da... De første synlige fossilene er det som kalles Phanerozoikum, og da er vi på 550 millioner år før noe tid. Ikke sant? Da er vi godt ut på her. Pattedyrenes tidsalder, ikke sant? Det er helt ytterste leddet på fingeren. Så, og da er vi 66 millioner år tilbake i tid. Men vi må snakke litt om hvordan dette prekambrium påvirker oss i dag. Fordi man tenker jo at dette er noe kjedelige greier, egentlig. Noen tenker sånn, ikke vi. Men hvis du går tur i Østmarka, hvordan bør man gå da? Går man nord-syd? Er det noen som går tur i Østmarka her? Ja, det skal jeg kanskje ikke spørre om. Nord-syd eller øst-vest? Nei, øst-vest er jo mest utfordrende, ikke det? Øst-vest er utfordrende. På grunn av terrenget. Ja. Og det, grunnen til at terrenget er sånn er jo at hele Østmarka og også nedover i Østfold er gjennomsatt av dype sprekker. Og det er jo, det ses jo som søkke terreng i dag. Og i tillegg så i Østmarka så ligger av selve bergartene har en sånn, det ligger folda nede i berggrunnen med en viss retning, som er nord-sør. Fra den fjellkjeden, ikke sant, ja. For 1,5 milliarder år siden. Det bukter seg, og det ligger da i Østmarka cirka nord-sør. Så bergartene da, disse gneisene, de brekker da av ned i disse nord-sør-dalsøkkene. Da får man da så fine fjellformasjoner også. Så det er noe å tenke på når man går tur? Ja, noe å tenke på, men det er en annen ting jeg også tenker på, og det er at de sprekkene som er i grunnfjellet, de er egentlig litt mystiske. Okay. Man tror at de kanskje er veldig gamle, og at det har vært sprekker der kanskje i 200-300 millioner år, og da at det er snakk om dyp forvitring, altså at det er vann som har surklet ned i sprekker i berggrunnen, og ført til kjemisk forvitring og oppløsning av mineraler, og at det har pågått da i kanskje 300 millioner år. Og at det fortsatt pågår da nede i berggrunnen, som er ganske spesielt. Og disse sprekkene fortsetter nedover i Østfold, ikke sant? Bare tenk på hvis noen har vært på Hvaler. Alle Hvalerøyene er jo altskilt, eller skilt og delt opp, men på en måte sunn, som går i nord-sør-retning. Og det er det samme type sprekker som er i berggrunnen der. Der lærer selv en geolog noe nytt her. Ja. Men vi må jo innom en annen yndling fra geografitimene. Det er, kan du si, lurtiden. Kan du, altså, hvor lå Norge da? Ja, altså, jeg tror at Norge da lå på en plate, en sånn jordplate, kanskje 30 grader sørlige halvkule. Ja. Ganske langt sør. Sør for ekvator. Sør for ekvator. Der Australia ligger i dag omtrent. Omtrent, ja. Og det som egentlig skjedde, altså denne store fjellkjeden, den ble jo slitt ned da. Ja. Kanskje hjulpet av noen sånne globale nedisninger, som kalles snøballjord. Og disse fjelllandskapene blir slitt ned til kanskje landskap som ligner litt på Østmarka i dag. Og så skjedde noe som er, som ikke helt vet hvorfor, altså det er et av havnivået som endret seg. Slik at da hele kontinentet begynte å synke ned i havet, eventuelt at da havnivået steg. Ja. Og over dette grunnfjellet med Svaberg og alt mulig, ikke sant, så ble det avsatt leir og mudder. Og det mudre er det som i dag er Alunskiferen. Det er det dette realfagbygget ligger på nå, egentlig. Vi ligger på gammel havbunn som er 450 millioner år gammel. Gjør vi ikke det? Jo, altså borrer vi liksom under huset her og videre nedover, så vil vi komme gjennom Ordovisium, som er en del av den Kambro-Silur, den Oen i Kambro-Silur, og ned i Kambrium. Og det er tidsperioden for da livet på jorda virkelig begynte å bli rikt og synlige og store organismer. Så her finner vi da liv under bakken her. Hadde du begynt å grave og var heldig og fant fossiler, så ville vi funnet da dyr som levde, utdødde dyr, som levde en helt annen tid, og Norge lå altså også et helt annet sted. Det er jo litt sånn mektig
å tenke på. Jeg synes i hvert fall vi geologer, kanskje. Ja, altså de, ikke sant, i de bergartene, skiferne, det masse fossiler, som du sier, ikke sant, og for eksempel trilobitene, da, som kanskje mange har hørt om og har et slags forhold til, man kan gå ut og finne trilobitter. Og de fikk jo seg diverse knekker opp gjennom jordens historie, gjennom altså de første to masseutryllelsene i Ordovisium og Devon-tiden, før de da forsvant for godt da, på grensen mellom Perm og Trias for 250 millioner år siden. Mm. Så det ting vi kan gå og se her ute i dag som gjør også hele det geologiske litt mer spennende kanskje for mange, at det er rester etter liv der også, ikke bare gneiser, ikke sant, og mineraler og fjellkjeder. Ikke fossiler, ikke sant? Det må nei, det er vanskelig basic. Å finne. Ja, nei. Men nå ler vi, og ingen andre ler. Det sier litt. Blir preget av dette faget her. Men hvis du kjører båt i Oslofjorden, da bør man tenke geologi. Hvordan skjærne ligger. Lurespørsmål? Nei. Nei, altså hvordan ligger øyer, alle høydedrag i Oslo, ligger jo en spesiell retning. Det tenker vel heller ikke folk på at det daglig går ut fra. Nei, altså, vi snakket om Østmarka, der sprekker som går nord-sør, og det er dalstrøk og sånt, men ser vi på et sånt, satellittbilde over Oslo, så vil vi bli slått over at det er, som vi sier, at alle øyene i fjorden ligger på en, sånn, på en rekke og rad, og det som følger slags linjer i berggrunnen. De ligger nordøst, sydvest, ja. Ligger alle øyene. Du må se på Google Earth, så ser du det. Alle øyene ligger nordøst, sydvest. Ja, det ligger den retningen der, og man kan gå ut og måle retningen der ute, og så er det samme retning i Asker. Og det grunnen til at det er sånn er at dette er bergarter som ble avsatt i havet, ikke sant? Skifer og kalksteiner og sånt, og etter hvert som dette havet tørka ut, så ble hele landet påvirket av en ny fjellkjedefolding. Og det var en kollisjon mellom to jordplater. Altså nå kolliderer jordplaten igjen, og det skjer, når skjer det? Ja, det ble en ny fjellkjede som oppstod, den stod på sitt høyeste for 420 millioner år siden. Ja, og den, også, nå er det geografitimen igjen, den het? Den kaledonske fjellkjeden. Kaledonske fjellkjede, ja. Og den var jo altså en Himalaya-stor fjellkjede. Ja, 10.000 meter høy. Ja, kanskje. Ja. Og så, foran denne fjellkjeden, så var det da disse sedimentære bergartene som vi har rundt oss. De blir skjøvet foran, nesten som en snøskuffe, ikke sant? Man dytter snøen. Så blir det buklete. Så det blir buklet liksom akkurat som et teppe? Ja, det, og de buklene kan vi da se i dag. Det er derfor at alle bergartene rundt omkring i området er folda, som vi ser. Det ser man jo når man går tur. Så ser man jo, det er litt sånn på skrå. Ja. Og det er det som også er opphavet til at øyene ligger på den måten de gjør. Fordi at dyttet har vært et vinkelrett på disse linjene. Så dyttet har vært den retningen fra nordvest. Ja, så krølla de. Og så er det... Ja. Det er jo litt fascinerende å tenke at det styrer da alle skjærene, alle øyene i fjorden. Da. Det er veldig kult. Veldig kult. Alle er enige om det. Det er helt sikkert. Vi må jo gå videre her. Fordi det er vel litt viktig med jordsmonn også, den her Cambro-Silu-greia. Det er jo viktig for oss som lever i Norge. Enkelte steder er jo det en styrer det, litt jordsmonnet. Samtidig så er jo, altså så tenker jeg litt over det, så er jeg ikke helt sikker på hva jeg egentlig mener, fordi siste delen av historien på en måte er at landet ble trykt ned av istidene, fordi vekten av isen under siste istid var såpass stor, så at jordskorpa ble presset ned, og så havet steg da relativt sett, slik at det ble masse leire som la seg over, og det er dyrket mark i dag, pluss noen dalfører her og der. Det er veldig lite jordbruk under 220 meter over havet i området her i hvert fall. Det er klart, så jordsmonnet i Osloområdet er ganske ungt på grunn av istidene, men likevel så er det jo litt samsvar mellom det. Altså der det er mer oppe i Mjøsbygdene, der er det havet. Der er det sikkert litt annerledes, hvor også en del av bergartene på en måte har blitt en del av jordsmonnet. Så det styrer jo også der egentlig, altså vikingsenteret ligger jo ofte i områder hvor det var godt jordsmonn, som altså er styrt av berggrunn. På en måte. Nå er vi ikke så avhengig av det kanskje lenger. Kan du bygge... Nei, det er en veldig viktig del av historien, hvordan folk har brukt landskapet, og det er litt på godt og vondt, også med tanke på det tidligere
samtalene som har vært her oppe på podiet. For det handler om endringer av arealendringer for eksempel. Ikke sant? Så vi er veldig gode i Norge til å utnytte areal som er leiregrunn. Da leire avsatt etter siste istid, for det er bra å dyrke der. Og over det, ikke sant, hvor det er grunnfjell, så er det jo ikke mulig å dyrke så mye heller. Det ser du jo godt i Oslo-området også. Det ser vi veldig godt i Oslo-området, ikke sant? Bare tenk på Sognsvann. Alle jordbruksområdet ligger, ja. Jorder, ikke sant, på Sognsvann, og det er ikke så veldig langt under der maks havnivå var, som er ca. 220 meter over havet. Nå hoppet vi egentlig litt langt frem her. Du begynte å snakke om istid, det kommer vi til. Men hvis vi var på Blindern hvis vi satt her for 300 millioner år siden, det hadde vært drømmen vår, tror jeg. Kunne sitte her og sett hva som foregikk. Hvordan hadde det vært da? Altså, grunnen til at 300 millioner år er et sånn viktig tall å nevne her, er at det var da Oslo-riften ble født, og mange har hørt om Oslo-riften eller Oslo-feltet, og vet at det er vulkanske bergarter, ikke sant, i nærområdene her, som skiller seg helt fra grunnfjell og gneiser og sånt. Nå håpet jeg du skulle si bang, da eksploderte vulkaner, og så tok det en sånn lang intro. Ja, kom igjen. Altså, det som skjedde var at jordskorpa sprakk opp i nord-sør-retning. Så lange sprekker som da nord-sør, og ut av de sprekkene så rant lava. Det var store mengder lava, ikke sant? Oslo-området ble dekket med flere kilometer med lava. Og det var starten på Oslo-feltets begynnelse, som etter hvert utviklet seg til mer større sånne magma-ansamlinger og magma-kamre, som vi for eksempel finner fra Sognsvann og nordover, hele Nordmarka. Så da var det masse svære vulkaner i Oslo-området? Ja, det startet som masse sprekkevulkaner. Ja, en av de går gjennom Frognerparken, ikke sant? Ja, den er veldig kraftig. Mm. Så det er en svær sprekk, vulkansk sprekk i Frognerparken, som går rett nesten gjennom monolitten. Mm. Og det er en rygg i terrenget, og det er rombeporfyr. Og det er en bergart som er veldig kjent. Den er veldig, veldig fin. Ja. Du har gitt den til Erna Solberg, var det ikke det? Jo. For det er... Altså, rombeporfyr er jo en signaturbergart for Oslo-området, for det her er den veldig vanlig, men ellers i verden så er den veldig, veldig sjelden. Ja. Og det har med ikke noe enn at porfyr i seg selv er sjeldent, men det er altså porfyr, det er krystallen av rombeform, det er det som er nøkkelen her. Ja. Og det er sjeldent. Mm. Og Reinar nevnte Erna Solberg, og ja, så i kortversjon, det kan bli en veldig lang historie, som ikke kortversjonen, kortversjonen. Er at Oslo Science City, er det vel som heter, skulle ha besøk av statsministeren og trengte ideer til hva Erna Solberg kunne overrekke da, som en gave. Og da kom jeg på ideen at rommeporfyr må være en bra ting å gi bort. Så det ble rommeporfyr formet som en slags statue. Det er litt sånn nærmest hevn. Det er godt å få inn litt berggrunn i alt det høyteknologiske, det synes jeg. Det handler om røttene våre og viktigheten av et fast, solid byggverk. Men også denne vulkanismen også preger jo i stor grad landskapet i Oslo i dag. Nå har vi snakket om Østmarka, vi har snakket om øyene som ligger nordøst-sydvest, og så har vi jo alle åsryggene rundt Oslo. Og der har jeg jo lest, Jo Nesbø sier at hele Oslo er et krater i en av bøkene sine. Han er selvfølgelig på jorda. Kan du gi oss fasiten? Altså, det som stikker høyest opp da, det er jo toppen i Nordmarka og bortover i Bærum, ikke sant? Og mot Asker og Liertoppen og sånt, og det er jo magmatiske bergarter, magmakamre eller vulkanske bergarter, og de er ganske motstandsdyktige mot erosjon og forvitring. Og så er det dette med Oslo-gryta da, som ligger på en måte nederst her, nede ved fjorden. Ned til havnivå. Og grunnen til at det er sånn er at hvis du da ser på Sognsvann, så er det der oppe så er det magmatiske bergarter. Og så går det gradvis nedover i lavere og lavere topografisk, ned mot havnivå. Og det er også sånn at da alle de der kambrosiliurbergartene, skiferne og sånt, som ligger i nærheten av disse magmakammerne, de blir varme opp. Og da dannes det nye mineraler, og de er mer bestandige mot forvitring igjen, som gjør de hardere, ikke sant? Og det er ikke så lett å slite bort av istidene. Mens der bergartene er lengst unna disse magmakammerne. Sånn som her. Sånn som her, men enda mer nede ved fjorden, ikke sant? I sentrum.
Der er det også lettest å slite bort bergartene, altså for is da, og ytre krefter. Så Nordmarka og Grefsenkollen, Voksenkollen, alle disse kollene rundt byen, de står imot erosjonen bedre enn den berggrunnen her? Ja, ja, dere kan dra ut på, ikke sant, på øynene i Oslofjorden, og så ser man den svarte skiferen, den er sånn oppsmuldret, ikke sant, som bryter opp i sånne blyantstykker. Ja. Så den er lett å forvitre og erodere. Vond å gå på. Vond å gå på. Men du vet hva Kjell Inge Røkke har gjort? Han har jo importert en sånn svær magmastein på tomta si, og lagd Svaberg midt i dette her skifrige kambrusiluren. Det visste jeg ikke. Nei, det er, jeg kjørte forbi og så det. Det var sant, jeg hadde bare hørt rykter. Så det går an å trosse naturen. Vi må hoppe frem i tid her. Istid. Hvordan, hvis vi var her for 20 000 år, Henrik, hvordan ville det sett ut? Hvordan ville det vært? Ja, for 20 000 år siden så var den siste istiden på sitt største. Mm. Så, det er ikke lenge siden 20 000 år. Nei, det er ikke det, altså. Det er veldig kort tid siden. Ja, hør det. Og da istiden var på sitt største, og isen nådde helt ned til Nederland og Tyskland. Og her oppe i nord, særlig da i Bottenviken der isen var litt tjukkest, så snakker vi kanskje om 3 kilometer med isdekke. Og her da? Litt mindre, en kilometer eller to, jeg vet ikke helt. Ja. Noe sånt. Så det, altså alt var jo dekket av is selvfølgelig. Noen nunatakker stakk opp her og der, litt oppe i fjellområdene. Og etter hvert som isen smelta, så trakk isen seg nordover da, ikke sant? Og la igjen morener. Da steg havet. Og med en gang isen begynte å smelte og ble, vekten den ble mindre, så begynte da landet å stige. Og stige ganske raskt også de første 1000 årene. Og det fortsetter fortsatt? Ja, det fortsetter i dag. I dag så er det ca. 3-4 millimeter med stigning som en følge av da istidene fortsatt. Og det er egentlig ganske spektakulært å tenke på. Så Himalaya stiger med ca. 10 millimeter i året. Oslo stiger med 4. Ikke sant? Hvor lenge vil det pågå, den stigningen? Det vil nok pågå ca. 10 000 år til. Ok, så 10 000 år, ja. Da har kanskje, vi jeg har ikke et tall i hodet, men vi snakker kanskje 10 meter da, som skal fordeles. Altså, landheving gikk jo raskest etter at isen med en gang smelta, og så avtar den som en, ja. Som en, ja. Men det sporene, men så sto jo, når isen smelte, så steg jo havet veldig, du var jo inne på det. Og det er jo også noe, du finner jo også rester av den gamle, hva skal jeg si, kystlinja. Da kunne du fiske torsk i Skådalen, ja. Eller, ja. Så havet sto der i Skådalen, eller Sognsvann, eller innerst i Maridalen. Det også er jo ganske mektig å tenke på, er det ikke det, Henrik? Jeg har tatt med en liten sånn overraskelse. Jeg tenkte sånn, jeg må jo ha noe gøy. Jeg tok med steinsamlingen min. Det er geografitime nå. Så vil jeg teste deg. Denne her, den er veldig fin. Den er sånn grønn. Husker du den? Ja, den husker jeg. Hva er det? Altså det er veldig, det er krystaller, veldig fine, du kan lage smykker av det. Det er flotte, knallgrønne krystaller. Og det er et mineral som heter Vesuvian. Ja. Og Vesuvian dannes når kalksteiner varmes opp i nærheten av en magmakropp. Varmes opp til 500-600 grader, så dannes det mineraler, og av og til så dannes det denne Vesuvian, som er litt sjelden egentlig i Oslo-området. Den er vel fra Drammenstrakten. Ja, den var du med og det er veldig gøy da. Vi tok med barna. Det var du som fant det stedet. Vi tok med alle ungene. Og så drev vi og hakka sånn en hel søndag da. Så drev vi og fant kristaller. Kjempegøy. Jeg har gitt barna elsker det. Så det var opplevelse. Den er ca. 250 millioner år gammel. Ja, så kalksteinen er vel da fra Silur. Så la oss si 300-400 millioner år, og så er det da selve omdanningen, krystallveksten skjedde da for, la oss si, 280 millioner år siden. Ja. Dette her da? Det ser veldig ut som en korall, en sånn bikakekorall, kanskje. Bikakekorall? Bikakekorall, ja. Dette er korall. Det er ganske kult da. Det er, du finner varmtvannskoraller i Oslofjorden. Nå svarte jeg på det du skulle si. Da var jo Norge et helt annet sted. Altså Norge har på en måte drevet, eller blitt flyttet seg nordover da, på en plate sånn gradvis fra sørlig halvkule opp gjennom ekvator. Ja. Og på det varmeste så var det da disse korallene i Silur-tiden levde, og så var denne kollisjonen av kaledonske fjellkjeden, og så etter det så fortsatte da
Norge noen sakte drift da, mot breddegraden like på i dag. Så da var det rundt sånn 25 grader i vannet året rundt i Norge. Det er jo, kan du savne det litt, eller? Ikke? Nei. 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 Men det som er litt kult der, jeg må bare si det innimellom Reidar, at så jeg litt opptatt av at geologi og berggrunn også er natur. Liksom. Vi skal ikke glemme den i naturforståelsen, og ting som det her gjør også ekstra spennende. Og, altså, dette er noe som unge må læres opp i, og sette pris på, på tidligere livsformer og tidligere naturlandskap, som vi bare kan skimte litt av da, i bergartene. Mm. Så det er viktig å ta med ungene på den type tur også. Mm. Og de synes jo det er veldig kult. En stund i hvert fall. Jeg tror ungene mine er ganske fornøyde med å være på sånne turer. Men ja, jeg er enig. Jeg er helt enig. Derfor tar jeg det fortsatt med. Jeg har noen flere her. Denne her, hva tror du den er da? Det er favoriten. Ja, det er rombeporfyr. Ja. Det mørke, det er... Altså det er feldspatkrystaller da, som er de rødlige. Ja. Og så alt det som er mørkt, det er det, så den lavaen som størkna veldig raskt og ble litt liksom glassaktig av finkorna. Det der er faktisk en sjokolade som smelta i den posen. Det var et ulike spørsmål. Jeg måtte bare ta med. Ok. Denne tror jeg ikke du klarer, faktisk. Den har jeg hakka løs. Ja. Vet du hva det er? Ja, det ser veldig ut som litt sånn sandig siltig fra slutten av karbontiden, fra asker. Kan det stemme? Nå er jeg veldig deppet at du tok den så lett. det er helt riktig. Ja. Og på toppen, vet du hva det er på? Det er veldig dårlig, det er ikke så veldig spektakulært da. Men det er også et fossil av... Ja, det kan være noen trevirke. Ja. Ja. Så det er da en... kan jeg få si det da? Ja, klart, klart. Det er et fossil fra Sensuan som er 310 millioner år gammel av en fossil skog. En jungel, en tropisk skog, ikke sant? For da lå jo Norge i Amazonas, holdt jeg på å si. Ja, da var det jo ganske, ganske varmt. Altså, dette var rett før, altså, som redder seg, slutten av karbontiden. Rett før vulkanismen startet. Veldig spennende tid for øvrig. Det var jo ganske kaldt på jorda da. Så en av de få istidene som vi har vært igjennom de siste 500 millioner år. Mm. Og den knyttes gjerne opp til veksten av de veldig store skogene i karbontiden, som bandt opp veldig mye CO2, slik at CO2-nivået i atmosfæren sank, som gjorde at det vokste is da, på sørlige halvkule. Mm. Det kan vi finne i dag som forsteinet morener og sånt, Sør-Afrika og andre steder. Har du skrevet om, på Sensuan er det også funnet haitan? Skriver du om den i boka, eller er det litt Nei, under din verdighet? Jeg nevner Sensuan og at det er funnet kule fossiler der, tror jeg. Ja. Så det er spennende, det er veldig lite, altså det er et av de få stedene i Norge som har noe som helst bevart fra denne tiden her. Mm. Det er ikke mye, det er unikt. Ja. Det er det. Helt til slutt, det da? Ja, det er en korall. Er det, det er ikke korall. Ja. Se på den. Den er ganske ny. Moderne. Moderne. Hvor er moderne for deg? Er det 1982? Eller etter siste istid. Etter siste istid. Så det er snakk om moderne er 10 000 år. Den, ja, kanskje. Ja. Så Reidar trekker frem fossiler, for han skjønner at han vet at jeg ikke kan så mye om fossiler. Jeg jobber med bergarter og sånt, så jeg jobber lite med fossiler. Så. Ja, men du har jo rett da. Det er jo en Lofelia-korall, som ligger i dag på overflaten i Drøbak, men som da vokste ca. 170-180 meter under havflaten for 10 000 år siden da. Da fikk du svaret. Så de er såpass nye. Ja. De er nye, ferske fossiler. Ja. Er det noe mer da, Henrik? Vi har gått igjennom det meste litt sånn kjapt og gærent her. 2000 millioner år på 30 minutter. Ja, fine prøver også. Det er jo det. Så. Vi må ta en ny steintur snart. Ja. Det er mye interessant å finne, så det er kanskje på tide å gi seg, er det da? Ja. Ja. Takk.